høyre. Det strålende solskinnet gledet mange festivaldeltakere i dag. Men det spørs om ikke forventningene til kveldens konsert med David Bowie var den største grunnen til fete glis. Hvorfor er dere her i dag? Se David Bowie. David Bowie! Se David Bowie. David Bowie, nummer 1! På Kristiansand Lufthavn hadde et 20-talls pressefolk møtt frem for å forevige Bowies ankomst. Mest avslappet var nok superstjernen sjåfør for kvelden. Han hadde ikke vært Bowie-fan særlig lenge. Siden klokka 5. Det var der jeg fikk turen. Mr. Bowie, how are you? Uten et ord forsvant Bowie inn i Belux ventende drosje. Forhåpentligvis byr han på mer av seg selv under kveldens konsert. En konsert som nok blir et av høydepunktene under årets kortfestival. Ja, sporten og sykkelsporten rystes liksom uavlatelig.